Hei sann, folkens. Velkommen tilbake igjen til Euro Truck Simulator 2. Så i dag så må vi nesten se om vi får kjøpt oss en bil. Vi snakket vel om at vi skulle ta et lite oppdrag til, bare for å få inn litt ekstra penger. Så vi skal ta og se her hva vi finner. Nå er vi blitt flyttet ifra... Vi var vel i Bremen. Så vi har blitt flyttet tilbake igjen til Hamburg på grunn av oppdatering. Men det går greit. Skal vi se. Vi kan kjøre til Malmö. Vi kan kjøre til... Ja, jeg tror kanskje Malmö er best. Det er en ganske kort og grei tur. Er ikke det det? Jo, jeg tror det. Så vi tar og velger... Malmö. Ja. Set GPS destination. I forhold til stemminga av hva slags bil vi skal kjøpe neste, så er det DAF som leder. Så det blir noen DAF vi kjøper. Og jeg har hørt at det har kommet noen nye DAF-er. Jeg har ikke fått sjekket det ut selv. Så det kan jo være litt spennende. Vi skal se på det. Så kommer det noe her bak nå. Det går bra. Vi skal rett bort her og hente. Så DAF, ja. Det blir en DAF vi skal kjøpe, som sagt. Totalt så er det 69 stykker som har stemt, og DAF-en har fått 34 stemmer. Andreplassen er en Majestic som har fått 18 stemmer. Så vi skal ha den, ta oppdrag. Hamburg til Malmö. Kanskje slå på lys her. Så kanskje treffe vogna og hjelpe på. Ja. Oh, T. Gudi. Nei, trykte ikke T. Jeg trykte T. Sånn. Da er vi på vei. Yes. Da skal vi kjøre til Malmö. Så jeg vil bare informere dere også om at nå i går begynte jo vi advent. Det var første advent i går, som sagt. Og derfor så kommer jeg til å ha noen giveaways hver søndag nå i advent. Så det blir ikke bare den Pixel Piracy som dere så i går, som jeg kommer til å gi. Dere har da en veke på dere på den. Det kommer til å bli et nytt spill på søndag igjen. Så gleder dere til det. Og følg med på videoene som kommer nå dine veker her, for det kommer til å komme et spørsmål om en frase som jeg har sagt i en av disse videoene som kommer nå mandag, tirsdag, onsdag, torsdag og fredag. Sånn at dere vet det. Ja. Det blir spennende å se. I tillegg så tenkte jeg at... jeg har også lyst til å kjøre en giveaway når jeg får 1000 subscribers. Så jeg har et ekstra spill liggende som jeg har lyst til å gi vekk når det skjer. For det er jo egentlig en ganske stor milestein. Så... bare sånn at dere vet det også. Få kompisene dere til å begynne å abonnere på meg og se videoene mine. Så blir det giveaways når vi treffer sånne milepæler også. For nå har jeg litt å rutte med, så jeg kan kjøpe noen spill til dere, for eksempel. Jeg har ikke fått noen sponsoravtale, så alt dette går ifra min egen lomme. Bare sånn at dere vet det. Så, men selvfølgelig, sponsoravtaler hadde vært veldig greit det også, men jeg har ikke fått... Jeg er for liten enda til å få noen sponsoravtaler. Jeg har sjekket litt med... I forhold til Farming Simulator og Euro Truck Simulator her for eksempel og sånne ting, men de sier at de gir ikke vekk noe før enn hva du er litt større på YouTube. Så... vet dere det. Så hjelp meg å komme opp der, så skal vi nok få tak i ting og tang. Så vi kan kjøre giveaways på. Jeg har veldig lyst til å gjøre det i hvert fall. Til dere. Det hadde vært gøy. Men jeg har ikke råd til å spytte inn alt for masse selv. Det er derfor dere får disse spillene her nå, som egentlig er ganske billige sånn sett. Men det er gøy å bare gi tilbake igjen litt.
sånn sett. Men ja, nå er vi tilbake igjen her. Nå har jo det gått, jeg har vel ikke lagt ut noe her på 2 uker nå. Det var på grunn av at det kom en oppdatering på Euro Truck Simulator 2. Og i forhold til det så ble ikke Pro-modden oppdatert før den kan nå rett før helga, tror jeg det var. Så derfor har ikke jeg fått spilt inn noe på Euro Truck. Derfor var det en Farming Simulator på mandag i forrige veke. Men jeg tror ikke dere grein på NASA for den del. Jeg ser at Farming Simulator 15 er ganske populært på kanalen. Og det er veldig gøy. Det er et bra spill. Jeg synes det var litt greit å komme tilbake igjen til farming-greiene også, men noe annet enn Farming Simulator 2013, for jeg vet ikke helt, jeg var litt lei akkurat den biten, men nå når jeg fikk et nytt spill og det blir en helt annen fysikkmotor på det og sånne ting, så er det litt gøyere å bare se på ting og tanke hvordan det funker. Og i tillegg så har jo vi masse mer andre ting som vi kan kjøpe og holde på med der også. Så det hjelper jo på. Så ja, kjekt å være tilbake igjen, rett og slett. Men det er også kjekt å kunne spille Euro Truck Simulator. Jeg liker veldig godt å spille her også. Så vi kommer til å spille dette her lang tid fremover, tror jeg. Det blir nok mandagene som blir Euro Truck Simulator. Så det er bare å kjør. Så det er bare å sette av mandagene til dere som har lyst å se Euro Truck Simulator. Selvfølgelig dere kan se det andre dager også, men det er da jeg legger det ut i hvert fall. Ok, vi prøver å komme oss forbi denne kanen her. Jeg vet ikke hvor smart det var, men dere vet meg. Sånn, ja. Det gikk bra. Heldigvis. Det er natt, og vi har nesten full tank, og vi har faktisk sovet ganske bra. Så det er litt kult. Bilen er litt skadet, men det er helt ok. Den skal vi gi fra oss snart nå uansett. Så satser på at vi nå snart får komme oss inn her til Malmø. Det tar jo litt tid å kjøre til Malmø faktisk. Skal vi se, vi har 4,5 timer igjen. Oi, jeg visste ikke det kom til å være så lang tid den kjøreturen her. Men greit, vi skal uansett så skal vi kjøpe en bil nå i dag. Uansett om det blir en dårlig bil. Jeg håper ikke det blir det. Men vi får se hva priser så er i hvert fall. Her er rundkjøring inn til grensa. Eller det er faktisk, vi skal inn på båt vi nå er. Stemmer det? Har jeg glemt? Det går bra. Ta en liten ferge. Jeg vet ikke hvor lang tid den tar. Nå skal vi se, vi har 4.24 nå. Den tar 45 minutter. Så det var ikke så masse da. Har vi 4.3.50 igjen. 3.38, yay. Det er høyre spørre ut. Ja, jeg skjønner ikke hva effekten er ifra. 3.40 vil jeg egentlig ha sagt. Men, jeg sa 3.50, så går an å bomme. Jeg har vel sagt det før også at megahevdrekning ingen bra kombinasjon. Så er det en datageek, så er det selvfølgelig kalkulatorer og sånne ting som gjelder. Skal vi se. Da er vi i hvert fall kommet oss til Danmark. Er ikke vi det? Jo, vi er i Danmark nå. Nå skal vi bare komme oss av gårde til Malmøya.
det var noen som sa en del ting om hvordan jeg, eller hva jeg kunne snakke om i disse episoderne. Den ene var hvordan det var å være familiefar. Jeg tror det var det i hvert fall. Nå husker jeg ikke navnet på deg. Jeg er fryktelig dårlig til å huske navn. Så det må dere bare unnskylde meg, folkens. Og før jeg begynner å filme her, så tenker jeg rett og slett ikke på, så faktisk sjekker jeg kommentarene og skriver ned navnet på den som har sagt det. Og nå når jeg er midt i filminga, så har jeg egentlig ikke lyst til å hoppe ut og sjekke det. Så beklager. Men ja, hvordan det er å være familiefar. Det er veldig greit. Jeg og min fru har vært så heldige og blitt foreldre til en guttunge som nesten ikke er sint i det hele tatt. Han er ikke sur, han griner nesten ikke. Han er blid og glad veldig, veldig masse av tiden. Utenom i dag. For i dag så har han vært litt kjip, for å si det sånn. Men jeg skjønner han veldig godt. Han har vært syk med feber fra onsdag i forrige veke. Så han har hatt feber av og på, og han holder på å få tenne, og så det er ganske masse som skjer med han nå. Så i dag så var han veldig lei seg. Men det skal han få lov til å være. Jeg skal ikke være en pappa som sier at du får ikke lov til å vise når du er lei deg, eller du får ikke lov til å vise når du er sint. Men vi kan heller snakke om følelsene. Men akkurat nå så er han kanskje litt for liten til det. Men han skal få lov, hvis han er sint, så er han sint, og det skal han få lov til å vise. Så han har fått tatt seg ut i dag. Nå ligger han ved siden av meg, på rommet ved siden av meg her, så jeg sitter og spiller og søver. Så han sovner ganske fort, så jeg tror han var ganske sliten i dag. Så han, forhåpentligvis så er han feberfri nå. Det hadde vært veldig greit, for nå har det gått ganske lenge med han. Så, men utenom det så er det helt fantastisk å være pappa. Til alle dere som er kanskje for små til å skjønne det enda. En eller annen gang i fremtiden så vil dere sikkert starte familie. Det kan være at noen av dere ikke vil starte familie. Jeg vet om folk som, ja, både og. Men jeg vil bare si det at det å starte familie, det er helt fantastisk. Enkelt og greit. Det å få en liten guttunge, eller en jente for dette skyld, det er veldig greit. Så ikke vær redd for det. Bare ta det med ro. Det feller egentlig ganske naturlig for veldig mange. Det kan være at det er noen det ikke feller naturlig for, men ja. Så jeg synes i hvert fall det er veldig greit å være pappa. Og jeg kan si det at jeg skal faktisk bli pappa på nytt igjen. Så vi venter en liten guttunge til. Så William skal bli storebror. Det blir gøy. Så ja, jeg vet ikke helt hva mer jeg skal si om akkurat den biten der. Veldig spent på hvordan det nå går med andre gutt. Om han blir like snill og grei som William, eller om han blir selvfølgelig det alle foreldre, eller vordandes foreldre, så det heter. Altså blivandes foreldre, kanskje noen kjenner til. Selvfølgelig er jeg litt redd for, det er om ungen får kolikk og sånn. Og ja, det er jeg litt redd for. Men får han kolikk, så må vi bare takle det. Vi må bare gjennom den biten, så det skal ikke være noe problem. Så ja. Men. Nå er vi snart i Malmø. Vi har en time igjen. Vi skal vel egentlig bare over brua, etter det jeg vet. Time og kvarter. Så nå skal vi være i Malmø ganske snart, ja. Og da skal vi ta og få levert inn her, så skal vi sjekke ut bilene. Skal vi se, hvor lenge har vi filmet nå? Det har vi, ja, det er ikke så lenge. Så vi har gått med tid. Etter det jeg ser her i hvert fall. Her er bomstasjon. Kanskje bremsen er litt. Tror vi kan kjøre beint frem her.
Se sånn ut. Da gjør vi det. Det er jo autopass, da skal jeg ikke stoppe. Come on. Gi gass. Pchu. Så nå er jeg litt spent på å se hva, om det er kommet nye daffer, og hva slags kriterier, eller hva slags stats de har for å si det. For vi vil jo selvfølgelig ha en bra bil nå videre. Og som sagt, neste bil jeg skal kjøpe igjen, den kommer til å, da kommer jeg til å legge inn Volvo og Scania på nytt igjen. Så jeg går litt vekk ifra den... at vi skal ha en bil av hver sort. Så dere kan stemme hva slags bil dere vil at vi skal kjøpe, og da vil alle bilsortene som er i Euro Truck Simulator 2 være med. Og da fikk vi inntekt ifra Simon. Goodie. 3000 og noe, så da har vi 182.000. Det vil hjelpe på, så får vi 14.000 herfra eller noe sånt. Da har vi 196.000. Hadde jo vært gøy hvis disse hiene også hadde kommet inn, men jeg vet at det er noen av dem som har veldig lang tid igjen. Så vi får ikke inn alt nå. Så det er dette her siste turen i morgenen vår. For denne gangen i hvert fall. Så vi skal den veien her, ja. Så det kan være at vi kommer og... ja, skal kjøre med morgenen litt senere. Men jeg tror egentlig ikke det. Vi kommer vel til å bare oppgradere. Så... det kan vel være at vi oppgraderer denne her også. Sånt. Stopp, helt break. Jeg husker motorbremsa. Wow. Det er første gang. Det er virkelig første gang. Men det var lenge etterpå. Jeg var nesten bremsa helt ned når jeg husker motorbremsa. Så. Så grønt lys, goodie. Drive on. Grønt lys her. Får vi det hele veien? Får vi grønt lys? Yes. Flott. Og her er rødt. Her skal vi opp til... jeg skal opp til venstre her, ja, det skal jeg. Da slår jeg lyset vi. Trenger ikke å ha deg på akkurat nå. Skal vi inn her. Vi tok han, men vi fikk ikke noe bot, så det er greit. Skal vi se, skal vi ta og få parkert den doningen her. Dette er jo en av de letteste plassene å parkere, sånn sett. Sier jeg nå. Så får vi se. Lenge siden jeg har spilt bilen nå, så... can't wait. Det går ikke det. Ja, det gikk! Yay! Skal vi se, ypperlig! Yay! Og jeg fikk karrierebygger på Steam. Skal vi se, 14.787. Vi fikk 547 EP. Så da er vi oppe i 196.000. Goodie! Da skal vi ta oss og sjekke her først, sjåføroversikta vår. For nå har vi ganske mange biler begynt å få. Jeg vet at det er veldig mange av dere som har veldig masse mer enn hva jeg har. 7 timer igjen, 39 timer igjen, 25 timer og 18 timer. Ja. Så
det är ett vi har en del timmar igen för ting kommer in. Men då ska vi ta oss och sticka till en dofförhandlar. Lastbilförhandlar. Är det bara den jag har? Där är ju doff där och. Där är doff. Vi kan ta och vi har massa platser vi inte har fått checka ut oss. Men grejt, vi tar den här nu. Köp på internet, tar vi. Och det är så kedligt att köpa på internet. Besök för handla, tar vi. Så. Ja. Vi önskar oss sticka. Så ska vi se här. Vad vi kan finna. Vi ska ha en daff. Det här nere, daffarna som är här. Vi ska ta och gå den och en här vi. För den här trenger vi listpris 180 000. Så får vi upp inbyttevärdien och sånt också här, men 143 000 motoreffekt. Vad var det på denna? Här är 460, här är 510 faktiskt. Wow. Specificer, vi ska ta oss och checka den här. Ja, den är grej. Chassé, oj. Pockar, vi skulle ha haft med pengar min. Ser jag nu. Men vi kommer bara till att ha den här en liten stund sån sett, så det blir nog inte den bästa doffen dessvärre, vi har inte pengar till det. Men vi kan köpa den 46510. Det här var ju inte så. Åh, vi har inte massa pengar hvis vi köper den här alltså. Specificer. Ja, den är grej. Vi har den bästa motorn, vi har bästa girkassa. Jag har väldigt lust att köpa den annan alltså. Buggy-löft. Jag tror vi ska ta bara köra den där ni. Då har vi lite extra pengar igen. Ja. Och bang, ja. Vi tar den. Bekräft. Och köp. Då har vi fått oss en daff, folkens. Vi har fått oss en daff. Ja, då må vi in. Men liksom välja ett lokal för att fortsätta. Det är månen, så den ska hit. OK. Hej. Här kommer daffen. Nu har vi begynt att få så många bilar här att vi skulle egentligen ha lagat vårt eget custom skin på de bilarna. Glömde jag att måla den här för jag hade egentligen lyst att ha en svart, men det är grejt, vi ska klara oss med blå. Gott han inte var rosa. Sådär. Så här är interiören. Åh, wood paneling och grejer. Daff, det är säng bak. Vi har gott med plats här. Kan faktiskt vara två sängar ser ut som. Nice.
Så det er en ganske fin bil, må jeg si. Da har vi faktisk GPS-en på dashbordet. Han er meget fin. Stor og oversiktlig. Ja da. Men vi må inn og fikse den mannen vår vi nå. Firmaplanlegger. Skal vi se. Vi må ha bemanningsbyrå. Ansette en sjåfør. Så da må vi finne en bra sjåfør her. Pascal. De er jo egentlig ganske like hele gjengen, sånn sett. Han har noen sånn tidsgreier. Skal vi se hvis du går lenger bak her. Ok, vi har flere igjen. Jeg lurer på om han Hansøy kan være en grei kar å ta. Rett og slett. Jeg skal se. Vi har han nå da. Nei, jeg tror vi bare tar han Hans. Hans er sjåfør. Dit. Han skal få kjøre den. Sånn. Biloversikt. Hans parkert. Den er grei. Og så er det vår sin som er tom. I Hamburg. Ja. Så det vi kan gjøre, vi kan ta oss og sjekke markedet. Hvor skal vi kjøre neste gang? Vi er i Amsterdam akkurat nå, står det. Greit. Pris per distanse. Bergen. For 5900. Det er jo ferje dit opp og ferje dit. Ja, skal vi ta oss et stikk til Bergen? Vi tar og gjør det. Men vi skal hente greiene nå, men vi kjører ikke før neste episode opp til Bergen. Så det blir en kort tur opp dit, og så blir det en ekstra tur også neste episode. Så er frameraten min en smule nede her, så det beklager jeg hvis det kommer ut på videoen også. Så da har vi den, ta oppdrag, bang. Jeg er veldig spent på å se hvordan han dreger og sånne ting, men vi får ikke se det nå siden vi bare skal kjøre ferge. Men da vil jeg bare si tusen hjertelig takk for at dere så på denne episoden. Jeg håper dere likte den, og så får dere ha en fortreffelig kveld videre, folkens. Så snakkes vi på i neste episode. Ha det bra!